I leksikonet betyr ordet bohemer sigøynerbander fra Bøhmen som lever et fritt liv uhindret av gjengse moralbegreper. For 100 år siden hadde Kristiania bohemer, som her den beryktede Hans Jæger, som gjorde kur til den senere bohemdronningen Oda Krog, omtalt av et rystet borgerskap som et fandens fruentimmer. Hun var gift med en av Norges og Nordens største malere, Christian Krog, og var selv en stor billedkunstner. Bohemene ville gjøre opprør mot romantikkens drømmerier, med slagord som realisme, sosialisme og anarkisme. Men i Norden endte man ironisk nok opp med å starte en bølge av ny romantikk. Hos oss var bohemen ikke bare kunstnere, men vel så mye livskunstnere. Er det noen igjen av de gamle Kristiania-bohemer? Mens vertskapet var ute, besøkte vi huset som Christian Krog bygget, og hvor han levde med Oda helt frem til sin død for 70 år siden, da Kristiania ikke skulle hete Kristiania lenger, men Oslo. Her henger hans bilde av parets sønn Per i badebaljen. Per Krog bodde lenge i bohemenes evige stad Paris, og ble også en av våre store billedkunstnere, ikke minst kjent for å ha dekorert sikkerhetsrådssalen i FN-bygningen i New York. I huset i Oslo har Per malt sin sønn igjen, Guy, som ble født under denne trappen hvor denne sirkushingsten står i dag. Guy vokste opp i Paris og kunne fransk før han som 18-19-åring lærte seg norsk. Guy Krog ble en av våre fremste scenografer, og i besteforeldrene Oda og Christian Krogs gamle hus, hvor han i dag bor med sin kone Sossen, er også Guys bilde av neste generasjon 6 ganger Krog.